Remember those walls of filth? Baby, they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. It's like a little way. Kom igen nu! Är det fyllt alltså? Hallå, det är Jacob, jag hör det. Han er helt oppe. Jeg kunne det ikke. Du der? Nei. Hallo. Kjære. Kjære, det er du da som blir like rett tilbake. Ok, vi må gjøre det. Jeg må ikke gå inn litt og finne. Jeg må se om jeg sjekker. Jeg har sett. Vet du hvordan du er på meg der? Og så om det skjer meg, så bare Ola redd litt plasser. Hva? Sier du? Ola, skjerp deg! Vi har litt plasser! Hallo, det er noe skikkelig! Slutt da! Ikke sånn, du må bevege deg! Det går. Helt mulig.